som Magne sa I stad, Østfold skal, det skal liksom ikke være snø her. Men får du plass? Ja. 3 centimeter kan vi leve enn så lenge. Kanskje er det lurt å ha en haugliggende, bare sats på produseres. Ja. Ja, det vel en god havregrøt, da. Nei, det må være brødskive. Vi kan ikke late som vi svenske, eller? Det helt oppløst. Det Magne holder på med. Det kommer ingen vei uten en god frokost, mener jeg. Pannkake med sirup. Nei, det gikk jo bra det egentlig, men det, når den første på hotellet, så det så dykt. Du får ikke pannkake hjemme, vet du så. Nå skal vi ut på en postplukk-trening, 6 kilometer, hvor hovedfokus blir å ha god flyt gjennom posten og retningsforandringer og jobbe med rutiner inn og ut av post. Snø I Østfold synes jeg ikke noe om. Det kan være bart I Østfold, så kan det være snø på Hedmarken. Nå bør det vel... Det burde vel ikke være mer enn at det ok, så skal vel overleve det her. Prøv å legge en plan for strekket og gjennomføre den planen. Sånn virring med huet inn I posten uten å være helt bestemt da. Og det litt det jeg føler har preget en del av bommene når jeg har løpt hardøkt I det siste også. At det blir liksom ikke helt bestemt inn I posten, og har liksom ikke helt planen å sette meg hvordan det skal se ut. Så det litt å jobbe med, men det en lang vinter da, så det bra. Ja. Jeg synes bare det var så morsomt at det var tående. Fysioterapeut landslaget. I dag jeg inne og har en screening, samtale, undersøkelse med utøverne. Der vi går gjennom litt historikk, undersøker litt generelt muskel og skelett, og så tester vi litt med litt styrketester og litt funksjonelle tester. Ja, det heldigvis lenge til VM da, så har det tid til å få folk både friske og skadefrie. Så vi satser på at under VM så skal det være i sin beste form og selvfølgelig skadefrie. Nydelig. Olav og jeg fikk en sønn for 6 uker siden, og kroppen min har respondert bra etter fødsel, og alt går etter planen. Nå det 1 uke igjen til jeg skal begynne å så smått å løpe. Og jeg ikke I tvil om at jeg skal gjøre mitt beste for å komme tilbake til å kvalifisere meg til det VM-et her, og så prøve å få til det beste VM-et jeg har gjort noensinne. Jeg jo vokst opp I Halden, og har stort sett bodd I Halden hele livet. Så terrenget sitter I ryggmargen. Jeg drømmer om stemningen og at jeg I god form. Bra. Flopp! Åh, bra. Jeg heter Henrik Varpikin og jeg fysioterapeut og teknikk- og motoriktrener på Olympiatoppen Øst. I dag skal orienteringslandslaget få ha en økt med litt dynamisk oppvarming og dynamiske bevegelighetsøvelser. Og så skal vi ha litt
øvelser for trening uten utstyr, som du kan få gjøre som skadeforebyggende og prestasjonsfremmende. Jeg har hørt at orienteringsløpere fryktelig smarte, da, så jeg har grua meg litt igjen. Hockeyspillere og sånn litt lettere å lure når vi skal gjøre ting og instruere ting og forklare hvorfor vi gjør sånn. Serier, men dynamiske tøyninger først, da gjør vi en serie av alle øvelsene, 10 reps på hver side. Åpenbart har jeg gjort feil valg, når du ser hvilket talent jeg har på turnbanen. Så det er bare å bytte med en gang, tenker jeg. Satse mot OL 2020. Nei, det en lang, litt lang fellesstart, så nå har vi hentet inn litt folk utenfor også, så det blir veldig bra. Det jo et bra terreng, et relevant terreng, så sånn sett så jo det selvfølgelig en viktig økt, og når det hardøkt så det alltid viktig. Det at man legger på litt sånn ytre press i form av at man må løpe sammen, det gjør det jo bare litt mer vrient å holde fokus på de tingene man har planlagt å holde fokus på. Alle har røktene på VM-samlingen er veldig viktig. Rundt svingen der, følg sti, 100 meter, klar, ferdig, gå! Øker på de andre på slutten her. Ja, de gjorde det. Mm. Så, men Marianne går jo på ryggen på Andrine. Ja. Ser vi jo hva de eventuelt gjør av feil, og da jo, uansett så er det veldig lett, så, eller mye lettere enn i gamle dager da, å gi tilbakemeldinger, ganske konkrete tilbakemeldinger og spørsmål når de kommer inn og er ferdig i løpet. Men vi på en måte har sett live hva de gjør, og sånn sett også fått et lite innblikk i hvordan de tenker. Da. Veldig stafettrelevant, synes jeg. Jeg løp mye alene i front, men jeg gjorde en liten feil på et snaut minutt, og da var Marianne der med en gang, så visste at jeg måtte være nøye hele veien. Det har egentlig gått bra teknisk, og det var hele hovedoppgaven min i dag, å gli greit gjennom teknisk, uten kanskje å gå helt i kjelleren fysisk. Så det ble veldig, veldig bra økt. Altså jeg synes jo en sånn, når det fellesstart og sånn, så får du sånn veldig direkte tilbakemelding når du gjør en litt dårlig trasévalg og sånn da. Så det synes jeg nå var det veldig, veldig nyttig med de øktene her. Det må bli litt spennende å sammenligne alle GPS-ene og se ja. Sånn, hvor man kanskje kunne valgt andre løsninger også. Det var tungt med bein, og da ble det litt ut av det, rett og slett. Litt bortkastet lag. Som den der høydepunktet der, hvis det blir liggende for nære streken, så som sa til meg da er det to muligheter. Spørs hva som ligger rundt. Enten
Det banen dere være spesielt oppstå, da kan hende at den må gjøre det der. Må fjerne høydepunktet. Jeg heter Morten Dalby fra Halden Skiklubb. Jeg har bodd her I Østfold I mange år nå, og tegnet litt kart, og så jeg vet veldig litt hvordan løperne tenker og bør tenke I Østfold-terreng. Ta en fort da, ikke bruk lang tid. Stå på startstreken, flekke igjen med løpet her, med optimale veivalg. Er du langt unna streken? Nei, under streken hele tiden. Brukte masse tid på å liksom finne ut om det skulle lønne seg her, ikke sant? Samlingen har vel ikke gått helt sånn jeg hadde håpet. Jeg trodde kanskje at jeg hadde kommet litt lengre. Enn det jeg hadde gjort I forhold til å tåle treningsbelastning, for jeg har jo hatt trøbbel med et kne her I høst, og det har gjort at jeg måtte begrense treninga veldig, og det har tydeligvis gjort at noen driver og trapper opp treninga, så tåler jeg treninga litt dårligere enn det jeg hadde trodd da. Derfor drar jeg litt tidligere fra samlinga for å heller ha litt lave belastning da, så jeg trenger nok fortsatt en måned til kanskje før jeg kan trene sånn som jeg har lyst. Nå skal du på semi-lang strekk, og det å jobbe med trasévalg. Det har vel sin charm også. Jobben må vel gjøres. Ja. Prøv å finne deg gode veivalger. Det gode traséene og gode små veivalger, og gjennomføre det på en ordentlig måte. Jeg har skjena ut mange ganger, så jeg merker jeg ikke klart å fokusere helt. Nei, nå har Jan Kotsbakk levert meg veldig mange slides med analysemateriell fra Østfoldterreng som vi skal gå gjennom og diskutere litt på den. Når man løper en sånn fellestart som det løper I dag, så får det jo veldig den direkte tilbakemelding på eller når det ligger I feltet, hvor det mulig å knipe sekunder selv om man ligger I en rekke da. Altså hvor store hindringer skal til for at man ikke vil løpe rett på. Det kan liksom ikke være en bratt kant eller en skikkelig grønt felt. Da skal det være veldig nærme streken. Ja. Men hvis det god inngang og utgang også, så blir vi overrasket og støtter stadig. Ja. Hadde det vært noen små kolder, noen til stadig.